tre. Fire delt på to er to. 20 delt på to er ti. 18 delt på to er ni. 16 delt på to er åtte. Og 14 delt på to er sju. 10 delt på to er fem. 50 delt på to er 25. 100 delt på to er 50. Og 1000 delt på to er 500.